Hallo folkens, og hjertelig velkommen til en ny video her på kanalen. I dag tenkte jeg vi skulle ta for oss Obos-ligan, sesongen 2021, folkens. Så jeg, Vanleif, har laget meg et tips, sånn som jeg tror sesongen 2021 blir i Obos-ligan. Som dere ser på grafikken på venstre siden, folkens, så ser dere litt hvordan jeg har satt opp tabellen, hva jeg tenker og tror da. På førsteplass har vi jo Ålesund. Ålesund rykket ned i fjor fra Eliteserien, og jeg tror de går rett opp igjen i år. For jeg tror de har det beste laget i Obos-ligaen. Jeg har juksa litt, så jeg har jo sett litt på andre eksperttips og sånt nå, for jeg har ikke så... Følger ikke så mye med på Obos-ligaen, sånn som jeg gjør på Eliteserien og annen type toppfotball. Men jeg tenkte det er morsomt. Tenkte det er gøy og morsomt å tippe et resultat om hvordan ligaen blir. Så det. Og andreplassen, det er jo da Sogndal. Sogndal synes jeg er fremadstormende og har veldig mye spennende på gang. De missa jo i kvaliken i fjor mot Mjøndalen. Sånn som sikkert mange husker. Så jeg tror de tar steg opp i år og går direkte opp. Retten og sletten. Start, Ranheim, Hamkam og Sandnes Ulf har jeg på kvalifisering. Som kommer til å kjempe om en plass mot lag nummer 14 da, i Eliteserien. Hvem det blir, det tror jeg blir ganske åpen. For jeg tror det blir ganske tett bak der mellom lag 3, 4, 5 og 6. Videre, nedover på 7., 8., 9., 10., 11., 12. og de plassene imellom der, imellom Kvalik og Nerik, tror jeg det blir ganske tett faktisk. Så de plassene føler jeg er relativt åpent når det gjelder Raufoss, KFM, Strømmen, Ullkisa, Åsane og Grorud, tror jeg faktisk klarer å berge plassen i år. De spilte jo kvalik, var det vel, i fjor, men jeg tror at i år så tar de steget med å berge plassen. Jeg synes de har et veldig ungt, spennende lag. Og der er det mange talenter som kommer opp i den klubben der. Så jeg tror de tar ytterligere steg i år og berger plassen uten kvalik. Ellers så har jeg Stjørdalsblink helt sist, Bryne på 15. plass og Jerv. Jeg tror rett og slett Stjørdalsblink og Bryne ikke er gode nok og kommer til å rykke rett ned. Jeg tror dessverre at Stjørdalsblink kommer til å ta veldig få poeng i år da, utifra siste halvdel av sesongen i fjor. Så synes jeg ikke det så veldig bra ut, så jeg tror Stjørdalsblink kommer til å rykke ned med god margin. Så det, folkens, det var tabelltipset mitt i Obos-liga. Sesongen 2021, folkens. Jeg tenker at det er spennende med kommentarer i kommentarfeltet. Hva tror dere kontra hva jeg tror? Så skriv gjerne i kommentarfeltet, folkens. Jeg svarer. Det er gøy med litt initiativ i kommentarfeltet. Og husk, legg igjen en like og husk å abonnere. Vi snakkes, folkens. Hei da!